hakke mit Arne Bajas. Jula hopp, jula hopp. Jula hoppa på vem som helst. Oh my. Come on, get on. Arne Bajas and from Leisleby. Der skal liksom bare se utover sanddynene her på foten da. Ser du bare ligger og venter på en. Jeg glad i sånn småkupert natur her, vet du. Å, gammelen har ikke to av meg. Ok, Rune, nå ligger de og venter på vårt sanddyn. Er du klar? Arne! Ja? Jeg synes den badebuksa, jeg er usikker på den badebuksa jeg fikk av deg. Usikker? Ja, han er så utrolig litt, Arne. Rune, skal du selge, så må du annonsere. Ikke sant? Men... Tror du guttene på Copacabana at de bruker badeslengbukser? Nå er ikke vi på noen Copacabana heller, vet du Arne. Vi er på foten. Åh, du kan si en ting. Det du kan gjøre på Copacabana, ja. Det kan du gjøre på foten av og kamien og ikke sant? Arne har peiling, så. Nå ligger damen og venter på oss i sanddynene. Jeg er usikker på det greiene her, jeg har noe. Og da skal du vite det om kvinnfolk. At damer, de er litt sånn kompliserte, vet du. Er de? Ja, det er sånn følelsesgreier, og de skal preke og greier, vet du. Å, fy sør. Så hovedsaken er at du må ikke bare buse på dem. Jeg er ikke kjent for heller det, Arne. Det... Så som jeg pleier alltid å gjøre, jeg preker meg alltid inn på damene. Hva? Preker jeg alltid først. Gjør du? Ja, jeg går her liksom sånn, så preker jeg meg inn, kan jeg for eksempel si ja. Sånn, sier jeg for eksempel, come on, you know, good. Ikke sant? Kjø... Da. Kommer du inn i den farta der? Du må inn på dem, vet du, for å få tak i dem. Ja. Og da er det bra med litt humor, for eksempel. At du kan, da kan du si en vits, for eksempel. Du kan si sånn at... når du har kommet inn dit, kan du si sånn at du har hørt om høna som verpa i motvind. Ja. Og la samme egget 7 ganger. Jeg har ikke så bra vitser som deg på lager, jeg vet du. Ja, bare en vanlig sånn... De er jo ikke kjedelige, eller? Ja. Da tar du... Ta deg en viss som du liker her. Bare ta igjen? Ja, vi lager den til sånne her sjekkevits, vet du. Det er ikke en problem det. Kom igjen, ta bare ta igjen. Kan jo kjøre med de to tomatene, da jo. Ja. Jeg synes den er alle tider, ja, sier Arne. Gjør den. Ja. Det var to tomater som gikk over en vei. Og så kom en... Ja, vent litt da. Da gikk de ikke over en vei, vet du. Nå er vi på stranda, ikke sant? Og da var det to tomater som gikk over en strand. Ok, to tomater som gikk over en... Som gikk over en... Jeg har ikke hørt den, jeg har det. Ja, det... To tomater som gikk over en strand. Skal jeg bare si det da? I stedet for vei så er det strand. Åh, bare bytte! Ja! Si det da, Arne. Nei. Det var to tomater som gikk over en strand. Mm. Og så kom en... Nei, det er ikke bra, Arne, for det er ikke lov til å kjøre bil ned på stranda. Nei! Det står i foten, så står det svær sånn bom der, og så står det kun vareleveranser. Det er ikke lov til å kjøre bilen ned på deg. Åh, mann!
Rune Beers, har du sett på fjernsynet? Ja. Har du sett på den der badeserien, den der Baywatch? Ja. Jeg har sett noen ganger når mamma ikke er hjemme. Ja. Og han David Hasselhoff, han kjører bil på stranda, ikke sant? Og så og Andersen, jenta, jeg tror. Og Pamela? Ja. Kamilla! Det er jenter som synger, altså. Ja. De kjører bil på stranda, ikke sant? Jo. Da har du bil på stranda. Ja. Da tar du vitsen. Ja. Var det to tomater? Det var to tomater som gikk over en strand. Ja. Og så kommer en bil kjørende. Ja. Og inni den så satt han David Hasselgaard. Ja. Og så Andersen-jenta. Og så kommer de kjørende, og så... De hadde sett en tomat av dem, vet du. Ja, men hei... Klart det. Nei, det er klart. Det er jobben deres. En rød, knallrød tomat som flyr over stranda. Det er jobben deres, Arne. De er observante. Jabbo-o-amayen. Vi bestemmer at de så ikke den tomaten, ikke sant? Nei, kanskje de var opptatt av hverandre, jeg vet ikke de er. De så ikke tomaten, hva skjedde da? Da kjørte de... Kjørte over tomaten, ja. Og da sa den andre tomaten. Nei, den første sa da, vet du. Ja. Da sa den første da. Ja, så sa den første. Kom igjen. Stå helt stille her nå, Arne. Det er jo sluttpoenget. Du kan ikke glemme det. Nei, jeg vet det. Det er jo hele vitsen med vitsen. Arne, vær så stille og ikke stress meg nå. Vær så stille. Var et eller annet med sende på ketchup, eller? Der har du. Jo! Nå har jeg! Stemmer det! Og det går av å glemme det, liksom. Så sa det tomata. Jeg tar begge deler med sprøløk, jeg da. Den er bra, den vitsen. Når tropevarmen ligger over Svaberga på foten og tiner selv en aller mest forfrosne patrioten. Gir du vår sin samba, da danser vi så gjerne. Og alle sammen føler seg en smule mer gærne. Gi oss en samba, som får foten til å gå. En samba, som får hjertet til å slå. En samba, som kan lokke fram et smil. En samba som får om seg til å minne om Brasil. Kom igjen, Arne! Når varmerusen kommer, går vi gjennom en forvandling. Og i varmerusen gjør vi vinterdrømmer om til handling. Østfoldingen rom er mye mer enn du aner. For innerst inne er vi kanskje litt brasilianer. Gi oss en samba! Som får foten til å gå. En samba, som får hjertet til å slå. En samba, som kan lokke fram et smil. En samba som får om seg til å minne om Brasil. Når det smyger seg en samba mellom Svaberga på foten og byr opp unge damer i den siste bademoten. En samba som forfører og blender vårs med skjarmen. Da begynner det å svinge i den norske sommervarmen. Kom igjen, Arne!
oss en samba som får foten det att gå. En samba som får hjärtat det att slå. En samba som kan locka fram ett smil. En samba som får om sig till att minna om Brasil. En samba som får om sig till att minna om Brasil. Arne, flytt Arne. Nå flytter du deg. Du lurer meg til mye rart. Det her absolutt den siste gangen. Kom deg ut, Arne.